du fornøyd med plasseringen din? Nei, altså det var seieren jeg kom hit for. Men klart, det stort med pallen nå. Hva var det som skjedde på slutten? Svenskene tok deg? Det var ballettbakken. Jeg hadde forpisset det ned ballettbakken. Det skjønte jeg ut. Jeg må nesten ha et minutt på toppen der for å holde unna. Du får ta revansj neste år da. Gjør det.